Der satt den. Hva da? Julestemninga. Han har full kontroll igjen, Johannes Østfold Klæbo. Det det ingen tvil om. Hun back, like she never left. Therese Johaug tilbake på ypperste nivå. I dag det snøvær som blir rammen når Therese Johaug skal prøve å få nok en bekreftelse på at hun der hun ønsker å være. Ga seg selv terningkast 5 i comeback i går, og var egentlig bedre enn vi hadde forutsett. Ja, i hvert fall teknisk bedre, synes jeg. Hun gikk utrolig godt på ski, så ut som hun hadde en ro, kanskje, som ikke hadde forventet før løpet, og det var jo kanskje bekymringsverdig for konkurrenten hennes. Ja, det var ganske rått dette her. Ja, så hun vinner en 10 kilometer her med nesten 40 sekunder på et raskt føre. Så var vi litt sånn spent på om hun klarte å senke skuldrene, gå godt teknisk på ski, og om hun ville klare å ha den avstanden til konkurrentene som hun hadde da hun var fullt aktivt tidligere. Og det hadde hun. Hun hadde alt. Så det vi egentlig sitter igjen med spørsmålet på en måte hvor godt dette internasjonalt. Så godt var det. Ja, og det svaret det får vi allerede neste helg. Ei som ikke lot seg skremme sånn kjempemye av Johaug i går, det var Heidi Weng. Hun var rett og slett uvanlig offensiv til hun å være, og mener at jo da, klart jeg kan slå Johaug i dag. Jeg gleder meg veldig til i morgen. Da skal jeg skøyte, da skal jeg bare åpne alt jeg har, og så går jeg sikkert på en smell, men jeg må bli litt tøffere på både åpningsfart og tørre å gå helt i kjelleren. Det skal jeg jaggu klare i år. Det målet. Det mulig å ta Johaug i morgen? Ja, det mulig. Jeg har mer tro i morgen enn i dag, så ja, akkurat den... Jeg håper liksom at jeg har like god... Vi hadde testløp videre, og da gikk det på skinner, så jeg håper liksom jeg har samme dagen som den dagen der. Da gleder vi oss. Og nå gleder vi oss skikkelig, Heidi. Ja, nå ble det litt for mye forventninger her. Ja, det deilig, for Heidi Weng ikke den som pleier å snakke seg selv opp og skru forventningene opp. Så dette var litt nye takter, Martin. Jeg synes det var en herlig holdning, og virker jo da som Heidi har litt mer kontroll på seg selv. Fordi hun velger vel ikke å være så offensiv hvis ikke andre ligger litt sånn på plass, at hun har at livet ok, og at hun føler seg i god form, at teknikken sitter og fått gjort den jobben hun tror må til. Hun var nydelig offensiv. Ja, svarer hun på spørsmålet om hun kan slå Johaug. Hva svarer du? Jeg støtter Martin her. Utrolig offensiv Heidi Weng. Før start i går så snakket hun om at hun gleder seg til å gå skirenn, og det disse tingene her som betyr noe. Men, og at hun har som mål å slå Johaug. Veldig offensivt, veldig spennende. Men det ikke sikkert Heidi Weng har sett opp ennå, fordi at det snør, og det snør. Og det skal jo passe begge de to veldig godt, men jeg tror det blir vanskelig å slå Therese Johaug, i hvert fall på dette før. Ja, hvordan tror vi at dette været kommer til å spille inn her etter hvert? Ja, som Fredrik sier, Therese Johaug liker jo at det litt løst, og at det tungt, og jo tyngre det blir, jo bedre det for Therese, og det ikke sikkert at alle konkurrentene hennes tenker det, men Heidi Weng også liker jo når det litt røft. Hun en tøff dame, så jeg tror dette passer de to veldig, veldig godt, og kanskje ikke nødvendigvis alle andre. Nei, vi får se hvem som takler dette juleværet som veldig hyggelig å stå i og se på, men som kanskje litt utfordrende å gå på. Vi har en del spørsmål som vi lurer på, og så har kanskje du der hjemme noen spørsmål også, og vi lurer på om du også kan svare på noen. Bli med på Gjettekonken, NRKs nye, uformelle gjettekonkurranse for hele familien. Skann QR-koden eller gå inn på delta.nrk.no. Logg deg på NRK og bli med på leken. Gi dine beste gjett på spørsmålene for å samle poeng. Det kommer nye spørsmål og svar gjennom hele sendingen. Spill mot hele Norge, eller inviter venner og familie til egne ligaer. Lykke til! Ja, vi svarer og synser og gjetter så godt vi kan. Et av spørsmålene vi har lurt på å stille der hjemme, det hvor mange utenlandske løpere som kommer topp 10 på kvinnenes 10 kilometer. Der ser vi at det en del som tipper 0-2, men det da en del utlendinger her.
Ja, vi har blant annet en amerikansk kvinne, Sophie Laukli, som har vunnet etappen, en klatreetappen opp siste bakken i Tour de Ski. Blant annet har enormt oteopptak, høy kapasitet. Dette føret passer henne veldig godt. Hun gikk en godt klassisk renn i går. Og så har vi noen franske kvinner i Claudel blant annet, Dolce, som skal gå ut og gå. Så jeg tror vi får se også noen utenlandske her som kommer til å bite godt fra seg på dagens 10 kilometer. Det blir mye Weng, det blir mye Johaug, så det blir litt utlendinger. Og så er det en kvinne som har vært på pallen nå. 2 av 2 renn. Hun heter Kristin til fornavn, Martin. Hva kan vi forvente oss av Auskullen Fosnes på denne dagen? Jeg tror at hun kommer til å levere nok et godt renn. Hun er i flytsonen, hun har fått masse selvtillit, gått en god sprint, bedre enn hun selv forventet. Kanskje rundt forventning i går, og da tror jeg hun på en måte har etablert at ok, dette er et nivå jeg tar. Jeg har nå løftet meg såpass at jeg kan være med å kjempe om pallen i hvert eneste løp. Tror også at Kristin kommer til å være med å kjempe om pallen i dag. Hva slags potensial er det i denne løperen, Fredrik? Ja, Kristin er jo en allrounder som både mestrer sprint og distanse. En fremtidens løper, og han har tatt noen steg. Og jeg tror han har hatt veldig godt å komme inn på landslaget under nye trenere. Masse erfaring hun har fått nå. Så hun må bare ta steg på steg, få lov til å etablere seg inn i verdenscupen. Så jeg tror Kristin er en virkelig som kan løfte seg, og som har vært inne på, som møter morgendagens langrenn med disse fartsressursene hun også har. Hvilke andre utøvere tror dere kommer til å ende opp på øvre del av lista i dag? Jeg har tro på at Astrid Øyreslin trengte en gjennomkjøring i går, få i gang kroppen litt, skjøytet bra her for et år siden. Jeg tenker at hun kommer til å gjøre en god figur i dag også. Veldig spent på Anne Kjersti Kalvå. Det var et langt under pariløp i går, som hun trenger å revansjere, både for sin egen del, men også for å gå seg inn i en World Cup-tropp, så henne er jeg spent på. Og i tillegg til det så har vi jo Weng-søstrene da, som jeg synes Lotta viste seg fra en god side i går. Tiril går i dag, så de bytter på å gå litt. Så, ja. Så, nei, vi får noen spennende konkurranser, og dette har jo... Det er jo med tanke på at det er et uttaksrenn også til verdenscup i Ruka. Der skal det gås klassisk sprint, 10 klassisk og 20 fristil neste helg. Så dette er en mulighet for løperne til å kvalifisere seg inn i verdenscupen, også som blir viktig reise inn mot VM. Og så kommer det noen nye navn da, som de gjorde under NM nå sist. Da var det Sofie Norsvend Hustad som smadra hele Norgeseliten her på Beitostølen og ble norgesmester. Det gjør ikke at hun er på landslaget, hun er vraket til det. Og hadde det ikke vært for mamma og pappas lommebok, så hadde hun ikke kunnet vært skiløper på det nivået hun er. Oi. Lek og moro før alvoret igjen begynner på Beitostølen. Forrige sesongs NM-gull satte et punktum for trøblete år med kyssesyken og skader. Det var helt sjukt da! Det har betydd ekstremt mye å få det NM-gullet. Det gir jo også litt sånn ekstra motivasjon når du på en måte har slitt veldig lenge da. Men utfordringer finnes fortsatt. Jeg begynner å lure om Yatzy-formuen ikke er helt i rute her nå. Uten foreldrenes støtte og lommebok hadde satsing mot en ny sesong vært vanskelig. Man vil jo helst være selvstendig selv, hvis jeg først skal satse og satse fullt. Det hadde jo ikke vært ideelt å drive og jobbe masse ved siden av. Pappa Arild kan være nådeløs i Yatzy. Da stryker vi tårn da, tenker jeg. Men det er ingen tvil om at han har en annen side, som gjør at VM-drømmen lever i det fjerne. Hadde ikke jeg hatt pappa, eller mamma, eller familien min, så hadde jeg ikke sittet her. Da hadde ikke jeg hatt mulighet, for å si det sånn, til å kunne drive med det. Så det har betydd alt. Vil du høre resultatet, Sofie? Veldig gjerne. Det er ugreit. 538. Ok, vær så god. Takk. Sånn. Er det taperpremie? Ja. Yes! Fra resultat til startliste kan hun blande seg inn, og hvem av Weng og Johaug håndterer dette snøværet best, gjør deg klar til start. Sendingen sponses av Sport1-butikkene, Fiken, regnskap og faktura for små bedrifter, Ris Bilglass, skifte og reparasjon av bilglass, Rørleggerkjeden VVS-eksperten og Opplysningen 1881.
88 løpere til start på dagens 10 kilometer fri for kvinner. De går ut med et halvt minutts mellomrom her, med Heidi Weng som sist startende. Kan dere se til de løperne dere vil på venstre side i stolpen. Spennende start allerede på start nummer 1, for det slik at når langrennsløperne skal skøyte, og det ikke noen skiskytterrenn som kolliderer, da dukker noen av de bedre skiskytterne opp. Og vi har et spennende skiskytternavn allerede på start nummer 1. Her Siri Galtung Skar. Fikk en kanonåpning på sesongen forrige helg, da skiskytterne hadde sin åpning på Sjusjøen. Ble rett og slett nummer 6 på sprinten der, og første reserve til verdenscupen i Kontiolahti, som begynner neste helg. Så får vi se hvordan hun står rent langrennsmessig. Går langrenn for Lyn Ski, mens det vel Try som klubben i skiskytting. Og ut i løssnøen her. Ja, det fortsatt snøvær, og arrangøren her har nettopp besluttet at like før start så kjørte de med snøskutere med gummimatter bak for å fjerne litt av snøen i trasé, men det kommer til å prege dagens 10 kilometer. Tua Jorde på vei ut, også hun gikk skiskyttingsåpningen forrige helg, representerer Geilo idrettslag, var litt bak Galtung Skar da. Hvordan det å gå på dagens føre, tror du, Martin, som akkurat har vært ute? Rimelig ok. Jeg var ute her litt tidligere. Da var det fast i bånd. Utrolig fine forhold egentlig, men noen centimeter styresnø på toppen, og så har det snødd en del mer siden det, så det klart det ligger mer styresnø nå. Svingene blir litt mer krevende å kjøre, og så hadde da juryen bestemt seg for å kjøre disse slettemattene for å sørge for at det ikke bare blir ett spor. Det utfordringen. Alle blir gående i ett spor når det blir litt løssnø, og så blir det vanskelig å gå forbi og sånn. Det ønsket juryen å gjøre noe med. Så risikoen igjen at den skuteren drar opp en del av båndlaget som gjør at det kan bli løsere, men det finner vi ut etter hvert. Foreløpig strålende forhold. Greske Magullas Meier på vei ut. Her har vi italiensk. Det Vianello, fra Veneto-regionen i Italia, men har bodd i mange land. Studier og jobb har tatt henne til Belgia, til Danmark, til Trondheim og Oslo. Under covid-perioden så fant hun at hun rett og slett skulle satse på en idrettskarriere. Satser nå både sykkel og langrenn, og håper å nå verdenscupnivå. Det var bra trøkket fra start. Ja, det en samme traseen som i går da. 2 runder av 5 kilometer. Den første delen av denne traseen jo mye utforkjøring. Så dette en løype som man kan sette ganske stor fart ute fra start. Palasti fra Ungarn her har hatt lang reisevei til disse løypene på Beitostølen. Det har ikke neste startende, Ronja Håkenstad Evertsen. Hun representerer rett og slett Øystre Slidre idrettslag, som arrangerer her oppe. Datter av Frank Evertsen og Anita Håkenstad. Anita Håkenstad var jo en særdeles god langdistanseløper, og ble en god motbakkeløp etter hvert. Det mye utholdenhetsdiskusjon rundt middagsbordet der, vil jeg tro, eller har vært. Aller best i sprint faktisk. Ronja ble nummer 62 her i prologen for 2 dager siden. Det noen som går 3 renn på 3 dager. Hva har det å si? Ja, det klart, mange kanskje undervurderer litt denne sprinten. Det den første distansen som ikke på fredag. Den koster ganske mye hvis man spesielt kommer da langt, men de fleste av løperne som høyt opp på listene har valgt å gå 2 distanser. Men det enkelte løpere som velger å gå alle distansene for å få en god gjennomkjøring og gode økter. For eksempel en Kristin Auskull Fossnes. Ja, det en tøff langhelg for Fossnes. Står vi her, går også for 3. gang på 3 dager. Vi har løper som ikke gikk ut nå. Det var Marte Hjelmeset. Han blir opp til broderen da, litt senere. Linne Ausland skal være neste på start, men vi har snakket med skiskytter Siri Galtung Skar, som altså reserve til verdenscupen. Hva tror hun kan få til i et rent langrenn? Siri Galtung Skar, du skal brøyte løype i dag. Hvordan ser du på det? Det snør mye, så jeg tror ikke det noe ulempe å starte tidlig, egentlig. Få gått mitt eget løp og
Ja. Nå har de akkurat kjørt ut noen skutere for å pakke snøen litt, og så kommer det til å bli mer snø, som du sier. Så du har tro på at det er greit å starte tidlig? Ja, det kan være nede i jaktstarter og fellesstarter og det som er, så det går fint. Jeg skal gå mitt eget løp og prøve å bygge selvtillit til uka. Ja, til uka, til uka, ja, for jeg begynte å lure om du sikta mot uka, men du er jo faktisk førstereserve til verdenscupen i skiskyting. Ja, det er jo IBU-cup først da, så vi får se. Men bygge selvtillit til hva enn som kommer til uka i hvert fall. Hva kan du utrette? I dag? Så godt jeg kan. Bare 20 år gammel Galtung Skar. Her står Brennholt, som representerer samme klubb, ble nummer 66 i klassisk rennet her i går. Han har vært med på et eneste NM-løp, så har ikke gått for mange løp mot den motstanden hun får i dag. Nei, det er jo interessant da, å få muligheten her til å konkurrere med de aller beste. Og så ser vi på føret her at det spruter litt snø opp fra skien, og snøen legger seg godt og inn på stadion her nå, og så kommer disse skuterne da, kjører løypa, har akkurat vært ute en runde i det. Julie Sofie Frankstatter Aas fra idrettslaget Jutul setter i gang. Ja, nummer 61 her på sprinten. Vi snakket jo mye om hvor overlegen Therese Johaug var her i går. Hun starter med nummer 79 her, men vi må jo skule litt til Sverige også, gutter. For Ebba Andersson vant der 11,8 foran Frida Karlsson, og de hadde en luke ned til Jonas Sundling. Hun var 33,8 sekunder bak. Tross alt vunnet VM og OL i sprint og vunnet verdenscuprenn på distanse. Ribom var 58 sekunder bak, så det var solide luker i Sverige. Hva leser du av det, Martin? Det er jo spennende det. Da kan det jo virke som både Frida da, og Karl og Ebba er i god form. At de ønsker å slå litt tilbake mot et godt Johaug-resultat fra Beitostølen og kanskje bygge litt ekstra spenning og selvtillit. Det tror jeg de trenger. Jeg tror ingen av de synes det var spennende. Veldig gøy å lese at Therese kjørte knockout her på Beito. Tidligere toppsyklist fra Rystad idrettslag, Emma Kristine Kjærstad. Men den store vinneren, kanskje Frida Karlsson. Hun er ganske tett på Ebba Andersson. Det er ikke mer enn en uke siden vi hørte at hun hadde gått på en smell. Hun var skadet, måtte dra til Syden for å sykle. Og store deler av første del av sesongen var i fare. Det var ikke måte på. Og nå er han nummer 2 tett på Ebba Andersson. Og vi er i november. Ja, vi er i november, og det er de store nå navnene som viser seg allerede fra sesongåpning. Og vi har vært litt spent på Frida Karlsson, da, som har slitt, som du var inne på. Og jeg synes jo ikke det er avskrekkende. Den avstanden har opp til Ebba Andersson i første renn. Så denne duellen da, mellom de to svenskene her og Therese Johaug spesielt, den lever i høyeste velgående. Ja, kraftig til snøvern og Stine Hillestad går ut her. Bor på Lillehammer, representerer Hafslå. Du har med deg en som har vunnet her oppe på Beitostølen, du, Morten? Ja, det har jeg. Det er Ane Appelqvist Stenseth som sto over i går for å lade til i dag. Her står det i snøværet. Ane, vi har en sånn gjettekonkurranse. Der er spørsmålet, kommer Ane Appelqvist Stenseth til å lede på åpningspunktet? Hva er svaret? Jeg har fått beskjed om å ikke gjøre det, så jeg går for nei. Så får vi se om jeg klarer det. Du, hvordan ser du på å gå 10 kilometer skate her i dag? Det blir hardt. Det er jo tett snøvær, så jeg får krige bra etter. Men jeg håper å få til å gå bra på ski og få til 2 jevne runder, så kan det bli bra. Ja, for du får ikke noe gratis her i dag, altså? Nei, litt gratis å få til løpet her i dag, så det er bare å ut og krige og prøve å angripe. Hva kan dette ende med til slutt av plasseringen? Nei, det får vi se. Men jeg har jobbet bra med skate-teknikken i år, så jeg håper bare jeg klarer å gå 10 gode kilometer og godt teknisk. Skal vi si topp 30, eller er det defensivt? Jeg kan si det. Får vi se. Galtung Skar da, skiskytteren gjennom punktet her. 6 og 9 av de 2 rennene forrige helg under skiskytteråpningen. Hvordan klarer hun seg på dette åpningspunktet i Langbakken? Ja, nå er vi inne i et første punktet på 2,6 kilometer. Fram til hit har det vært en del lettkupert terreng. Først utfor, så med en del svingete korte bakker, og så kommer denne lange sammenhengende motbakken, faktisk fra løypas laveste til høyeste punkt. Og nå ser vi Tuva Joreda kommer opp til passeringspunktet og taper litt til Skar opp her. Kan bli seig denne bakken i dag, Martin.
Ja, jeg synes du ser og leser allerede på kroppsspråket til jentene at føret biter litt. Det hva skal vi kalle det, ganske korte skyv de benytter, ønsker å spare mest mulig lårmuskulatur. Det lite fremdrift egentlig hvert tak her, så det nok tunge forhold. 21 sekunder bak på Jorde på vei opp her. Du var innom litt før starten når vi snakket sammen, Martin, at det kan bli sånn at det blir på en måte et spor som glir best her. Jeg tror vi ender der. Jeg faktisk ganske skeptisk til det de har gjort nå med å kjøre skutere rundt. Jeg tror det kommer til å ende med at det blir løsere enn det kunne ha vært. Rett og slett fordi disse mattene river opp det øverste laget av løypa, som var hard og kompakt. Og litt over der ligger det noe snø. Klart ut fra start der så det ikke gått så mange. Det derfor det spruter litt ekstra snø der. Det sporet som går rundt løypa, det blir fort ett spor der. Alle løperne legger seg. Når man da skal forbi, så må man litt ut i løsenen. Sånn kommer det til å bli i dag. Det har blitt spennende å se den utviklingen. Vi så Lorgen Overebøst gikk ut. Hun har jo en søster som tidligere gått verdenscup for Norge når start nummer 21 Sverja fra Kvikne går ut. Vi skal ned til startområdet igjen. Ja, her står Silje Øyre Slind og knyter skoa, gjør sine siste forberedelser. Silje, i går fikk du gode svar, eller 8. plass? Ja, det var bra egentlig. Så artig. Ja, hvordan det når det fungerer igjen? Nei, det digg å kjenne at man kan gå et bra renn, og så tapte litt for mye på slutten, men åpningsfarten var veldig bra, så det artig. Hvordan fristilsformen? Og så får man se. Lenge siden jeg har skøytet, men jeg har jo skøytet en del på trening, så det bør egentlig gå greit, altså. Men det sånn at når man i form, så fungerer det bedre også? Ja, det noe stort sett sånn at både haug og kropp og teknikk funker hvis formen der, så det et bra tegn, og så får vi se det mye krefter som til dag. Lykke til. Tusen takk. Kjempeåpning av Stovia tar teten med 22,7 sekunder. Går jo for Stavanger skiklubb, og Team Sirdal også en del av Team Sør-Vest da. Dette samarbeidet mellom kretsene i Agder og Rogaland og Sogn og Fjordane. Ja, det var godt driv i denne lange motbakken, og kan nok være det at vi får litt mer tidsforskjeller på dagens 10 kilometer altså, enn vi hadde i går. Elin Uppstad studerer jo idrettsspesialisering, og da det trenerrollen det går på. Altså. Hun studerer for å bli langrennstrener. Får vi se hva hun har sagt til seg selv som trener i dag da. Det et studie det som handler om mye coaching og ikke minst utvikling av utøvere. Så som du sier, så vi klarer å lære å benytte den kunnskapen på egen maskin. Ja, fra Valli Setesdal. Her står Maike Min Midtskogen som går for Storelvdal. Gjør en fin sprintprolog her. Veldig god på fredag. Endte til slutt på en 21. plass der. Nok ikke den som elsker dette føret. Det ikke sånn sprintervennlig i dag. Nei, vi snakker om føre. Det som også et interessant poeng her jo at det ikke så mye de har fått gått på snø, mange av løperne. De har vært i skitunneler, de har gått på kunstsnø, produsert snø fra i fjor. Dette vel kanskje første gang mange går på ordentlig natursnø, og det litt annerledes den følelsen. Det kan kanskje Martin si mer om akkurat den følelsen å gå på natursnø. Ja, følelsen jo en ting, og så det jo ikke minst helt annet føre her i dag enn det har vært de andre dagene. Altså, den natursnøen og krystallene annerledes enn den gamle isen fra i fjor, så det vil jo by på en utfordring for smørerne, som de har måttet holde på med i natt. Vi visste at det kom, og så har jo snøen kommet ekstra nå i morgentimene, så det klart nå det mye smørere ute og løper, men det en litt annen følelse, ofte litt tråere da, å gå på natursnø enn denne knallharde isen fra fjoråret. Storlien gikk ut. Her står Bygrave fra Australia. Hun går for Fossum. Har bare en far som fra Australia, studerer juss. Har vært på skistipend i USA, nærmere bestemt Anchorage oppe i Alaska. Det jo et område som har fostret en del av de aller beste amerikanske løperne, så det ikke et dumt sted å ha vært det. Så vi tilbake på åpningspunktet. 2,6 kilometer. Det fortsatt Stovi da, som har en klart bestetid på dette punktet. Ja, andreårssenior Brennholt som kommer opp her. Skal vel være i nærheten av tredjeplassen til Jorde, men det har skilt ganske så mye da, mellom disse første startene. Slik det ofte gjør. Nummer 3 da, 42,7 sekunder bak, men går litt på sikkerhet opp bakken her, ser vi. Ganske opptatt av å ikke gå seg for stiv i dette tøffe partiet allerede på den første runden.
Ny løper på start, det er Haugan da, fra Gulset. Ble nummer 72 her i går. Det er like før Ane Appelqvist Stenseth skal ut. Hun har startet nummer 30. Ane imponerte jo stort i sprinten. Jeg vant helt overlegent der. Og hva forventer du deg på distanse av Stenseth? Det har jo vært noe helt annet, Martin. Jeg forventer vel ikke så alt for mye, men hun må nå ha i bakhodet at den distansen hun har mest lyst til å gå i vinter er sprint-skøyting i VM i Granåsen. Og dersom det er målet, så er det klart at da er det vesentlig å få skøyteteknikken til å sitte også godt, og ikke minst klare å gå avslappet fort på ski, også i den teknikken. Vi vet fra tidligere at hun har vært et knepp bedre i klassisk. Absolutt. Nå er det litt offensivt at hun ikke gikk i går, men velger å gå i dag, og hadde god fart i hvert fall over startsletta. Kommer Kjærstad der i den grønne Rustad-drakten som hun nå går for. Hadde sin beste NM-plassering tilbake i 2013 faktisk. Da var vi på Gåsbu. Samme sted som har NM i vinter nå 12 år senere. Her er hun 41,7 sekunder bak. Ja, NM på Gåsbu i år altså. Det blir et viktig renn. Ikke bare er det NM, men det er også siste mulighet uttak til VM på hjemmebane i Granåsen. Ja, mange som har tenkt på NM i lang tid, blant annet Petter Northug. Han nevnte NM stadig vekk i en samtale jeg hadde med ham forrige helg, så han skal få spisse formen mot det. Her kommer Serjav på vei opp her. Hun har jo veldig med internasjonal erfaring. Gikk forrige VM, gikk også forrige OL for Slovenia og har gått verdenscupen. Så kommer Maren Sofie Brennare Gran. Var nummer 2 i NM i skiskyting forrige sesong i sprinten oppe på Geilo, hvor hun også har bodd i mange år. Har en mor som var en god langrennsløper, og en far som vi kjenner. Ja da, Carl Henning Gran, som har vært landslagstrener og også kommentator her for NRK, langrenn i mange år. 5,8 sekunder bak er Brennare Gran, som er en kapasitetsløper. Jeg tror hun liker dagens føre, men Guru Jorheim, langløperen, som gikk så bra i går. Hun ble nummer 25. Hun tar jo klar ledelse her, 15,6 sekunder foran. Ja, går også veldig lett ledig opp i dette partiet. Det er litt annet frekvens enn vi har sett tidligere med det. Silje Øyreslien, som gikk en meget god klassisk distanse i går, setter ut på sin 10 km. Ja, satser jo langløp nå. 8. plass i går, det var meget bra. Hvis vi går litt tilbake i tid, så var hun ikke dårlig i skøyting. Så får vi se hvordan det har utviklet seg ettersom det har blitt mer og mer langløp. Kristin Auskulen Fosnes sjekker noen briller her. Du tar sjansen på å gå med det i snøværet. Ja, jeg tror jeg ser mindre uten briller, så det blir med briller. Du, tredje løp på 3 dager her. Er det trening du legger i banken? Ja, det er jo det også, så jeg er glad i å gå skirenn. Jeg synes det er gøy å være i gang, så da, når ingen trenere stopper meg, så stopper jeg jo ikke meg selv med å gå skirenn, nei, så det ble sånn. Ustoppelig, du? Nei, det er jeg ikke, men så lenge de sier at det er greit, så går jeg. 2 fredag, 3 i går i dag da? Nei, si det. Jeg tror nok ikke det blir like bra i dag, men jeg skal gå ut og kjempe det jeg har. Du, når vi ser rundt oss her, så snør det tett. Påvirker det deg? Nei, det påvirker ikke meg noe mer enn noen andre, så det er ganske likt for alle. Så det blir krig. Jeg hadde ikke troa på pallen hverken i sprinten eller går heller, så da blir det vel pallen i dag også. Ja, det løftet seg i denne sesongen. Kristin Auskulen Fosnes. Det blir spennende å se også på en 10 km fristil. Ole her fra Synnulven. Hun hadde sin beste NM-plassering herfra i nøyaktig samme løype da. Det var forrige vinter, hvor hun ble nummer 28 her, når det gikk 10 fri. Da Sofie Norsven Hustad vant. Hun starter som nummer 74 i dag. Det er noen som har sett litt på de som starter foran Johaug i dag, og når de skal tippe pall, Martin Theodorsen, halvminuttet før, Sandnes 1 minutt før. Er det en fornuftig tanke? Jeg synes det er gode tips, Jan. Jeg har nå registrert at Siri Galtung Skar har passert inne på 5 km på 15 minutter og 43 sekunder. Det vittner om at dette kommer til å bli en ekstremt lang 10 km for disse jentene, og da tror jeg 1 minutt bak Therese Johaug er et godt tips. For det er føre for Johaug.
Dette er jo kanskje favorittføret hennes. Hun er utrolig effektiv i denne, når hun får forhold som er litt løse. Hun evner å stå like sterkt og effektivt på skivene sine. Det som er utfordringen på denne type forhold, det er at du må få skiene til å gå mest mulig i fartsretningen. Når det blir løst, sånn som det er nå, så ønsker skia selv å skjære ut, mens du må få den til å gå mest mulig rett frem. Marianne Haug her nå, som går for Bjerke, og Team Romerike ski ble nummer 31 her i NM i fjor på samme distanse. Ja, her står en av våre unge lovende, en Vagvær. Det betyr at du er fra Vågå. Første år senior, hvordan er det å gå her mot verdenseliten? Det har ikke vært fullklaff enda i hvert fall, så det har jo konkurranse. Hvordan er det første år du får lov til å gå mot seniorene på Beitostølen? Hvordan er det? Det er jo artig å kunne prøve seg. Som sagt så har det ikke vært helt fullklaff, men jeg håper at det kanskje blir en bedre dag i dag. Ja, for det har jo vært en diskusjon også om juniorene skal få slippe til. Hva tenker du om det? Det synes jeg absolutt hadde vært artig. Jeg synes det var skikkelig synd at det ikke ble det i fjor. Men det er vel noen FIS-regler som ikke er helt samsvaret. Du, hvordan er treningsforholdene i Vågåmo? Det var bra, men jeg er helt for det meste på Lillehammer. Hva forventer du i dag? At det går bedre enn i går. Her får vi se da på Oline Westad som har heldet seg i junior-VM-sammenheng. Kan for øvrig lese om denne debatten. Burde juniorene fått stille her. Therese Johaug mente blant annet, den diskusjonen raser da på nrk.no. Får vi se da om hvem av disse førsteårsseniorene, Sand, Westad, Ingebrigtsen, hvem som kan gjøre det best. Maren Hjelmseth Kirkeide skal gå verdenscup fra om halvannen uke da, i Finland. Kontiolahti gikk klassisk renner i går, da ble nummer 32. Ble nummer 27 her under NM i fjor. Får vi se om det kan bli bedre skøyting enn klassisk. Ja, det er absolutt muligheten i dag. Det er fra Markane idrettslag da. Har broren sin på plass i dag også. Han er også en bra langrennsløper, selv om han satser skiskyting. Gikk en veldig god fellesstart for nøyaktig en uke siden. Holdt på å slå Tandrevold der. Var vel halvmeteren bak til slutt etter en dårlig taktisk vurdering i spurten. Det er en spennende diskusjon, Jan, om juniorene skal få lov til å gå disse konkurransene. Det hadde vært kjedelig for Jakob Ingebrigtsen om han ikke hadde fått lov til å løpe seniorkonkurranse før han ble 20. Han vant altså EM både på 1500 og 5000 som 17-åring, Martin, så det tror jeg han er helt enig i. Jeg husker jeg gikk her som siste års junior og fikk en utrolig fin opplevelse av det. Ble knust, men kom inn topp 16-17 i en røff seniorklasse og tok med meg masse erfaring fra det. Så det akkurat her håper jeg faktisk at Skiforbundet snur. Og utøveren som er omdiskutert i denne saken dere kan lese om på nrk.no, hun var jo inne topp 6-7 under NM for 2 år siden. Jeg har faktisk valgt å reise til Sverige og gå sesongåpning i Gällivare, for der får hun lov til å stille til start. For å konkurrere med Ebba Andersson og Frida Karlsson, men ikke mot Johaug her. Står vi, tar ledelsen når det kommer til det andre punktet ved 6,3. Ja, er fortsatt i føringen med 24,9 sekunder nå. Ligger da 15 sekunder bak Guro Jorheim på åpningspunktet, 2,6 kilometer. Stenseth, dere som gjettet at hun ikke tok ledelse på åpningspunktet, fikk rett, for hun er nummer 2. 14,3 bak Jorheim. Nå Katarina Brodemann fra Varden Meråker og ikke minst Kitzbühel står på start. Hun er jo fra Østerrike, flyttet til Meråker og vært der en god stund. Fått seg norsk kjæreste nå, som hun tok med hjem i sommer for å møte familien og drive med litt høydetrening. Vi får se hvordan Brodemann kan klare seg her på 10 fri. Ofte er jo disse mellomeuropeerne best i skøyting. Ja. Det finnes unntak, men er det Oline Westad som var intervjuet her før start på Team Elon Innlandet. Ja, der har de fått ny trener av året. Hun trener veldig, veldig mye, og må bremses til tider, som tidligere topptrener, Fredrik. Så kjenner du kanskje igjen oppgaven? Den er en klassisk oppgave, og det er Carl Gunnar Skjønsfeld som har fått i oppgave å gjøre. Team Innlandet i år. Elon Innlandet, det består altså av 5 kvinner og en herre, da. Så det er et spesielt uttak der.
Vestad gjør som mange andre. Hun studerer litt på si. Det vel 50% fart på økonomistudiene i øyeblikket etter det jeg har hørt. Så kommer Silje Øreslien skal prøve seg mot Jorheim. Går dobbeltdans langt inn i motbakken. Ofte mange langløpere som velger det og kan være gode i det. Bruke overkroppsstyrken som man har fra staking. Overføre til dobbeltdans langt inn i motbakkene. Ja, og Jorheim fortsatt i ledelsen. 1,6 foran Silje Øreslien. Og de representerer jo det samme langløpsteamet, Team Aker Dæhlie. De da 14 sekunder foran Ane Appelqvist Stenseth, så de har skilt seg litt ut så lenge. Det Guro Bostad også nærmer seg åpningspunktet. Jo en veldig god løper på sitt beste. Har en topp 10-plassering i NM. Det var 5 kilometeren på Gålå for noen sesonger tilbake. Tar teten her med 2 tideler. Den gjør det. Bostad fra presterer Strindheim. Godt driv i langbakken, altså. Mali Eidnes Bakken fra Rindal andreårs senior. Stopp på starten her. Og det begynner å bli mer og mer snø, altså. Det ser ut til å ikke bli lettere etter hvert her, Martin. Nei, jeg sto faktisk og tenkte på akkurat det samme, og kanskje som Siri Skar kommenterte at det kan være en fordel å gå tidlig. Det kan bli ekstremt løst utover denne 10 kilometeren, og ja, det utrolig lang løpstid. Altså, jentene gikk på 26.30 i går, nå går første runden på 15.43 da. Det var Orotsær, jo sprintspesialist fra Slovenia. Hvis vi går noen år tilbake, så var hun under Ola Vigen Hattestads ledelse der i Slovenia og slåss om prologseire. Har aldri vært så veldig utholdende. Så ble hun skadet, så har hun ikke kommet seg helt tilbake på samme nivå. Nei, Inger forbereder seg i Norge. Så det slovenske laget. Marte Mikkelsplass på plass. Også en del av Team Elon Innlandet. Enormt treningsvillig siste. Tatt tak i styrkebiten. Hun jo som sin mor best når det går langt. Og Marit Mikkelsplass, vi husker medaljene fra mesterskapene på hjemmebane. Da var hun god. OL på Lillehammer og VM i Trondheim. Ja, har nok fått også litt av teknikken overført. Så far på plass der da. Pål Gunnar Mikkelsplass ute i løypa her og følger. Han jo landslagstrener, så han har fokus på flere enn dattera her. Pål Gunnar å se på det meste av skirenn i det langstrakte land. 15,6 sekunder var Jorheim foran Stovi, og det har blitt enormt mye mer, altså. Kommer dampene der med nummer 18. Kunstner. Født vokst på gård da, i Hemsedal. Og nå 30 sekunder for en brennare Gran, som passerte rett bak henne. Therese! Oi, der fikk jeg varme opp også. Det bra det. Du, 96% av seerne våre tror på Johaug-seier i dag. Ja, altså jeg hadde jo et veldig godt løp i går, og bevisste jo at formen der, så om jeg en favoritt så skjønner jeg jo det, men jeg vet jo at det mange revansjesugne jenter bak meg, som både Heidi, Kristin, Astrid Øreslien, hun vant jo her i fjor, Sofia Laukli. Ja, det mange, så man skal ha dagen, og man skal gå fort, og jeg skal fortsette ha fokus på å komme meg ned på snøen. Hva målet? Målet å prøve å gå et godt skirenn. Prøve å øve på pacing og gå bra teknisk på ski. Klarer jeg det? Det gjorde jeg i går, da gikk jeg fort. Og blir jeg for ivrig i starten, så kan det fort bli mye armer og ben, og kan tape mye på slutten. Så det blir å ha fokusbrillene på i dag. Og så det helt andre forhold i dag. Hva tenker du om det? Det jo ikke noe negativt for meg, så det blir tungt. Og kanskje enda desto viktigere blir det å disponere kreftene rett. Skal vi varme opp videre? Ja, vi gjør det. Ja, bra. Morten, han henger seg på. Ja, det ikke lenge han henger på der. Nei, det ikke så mange som gjør. En god løper også, Therese Johaug, selv om Sara Mero på oppvarmingen. Men ganske klare arbeidsoppgaver her, det tror jeg de har snakket mye om, Martin.
Ja, det er helt vanlig det å ha en 3-4 ting for seg før et løp som det her, som man ønsker å fokusere litt ekstra på, kanskje få litt respons på, gjerne noe man har trent på underveis i oppkjøringssesongen. Og hun snakker om pacing, det er jo et interessant ord, løpsdisponering på norsk, og hvordan de beste utøverne har blitt utrolig gode på å avbalansere kraftbruk i motbakke kontra lettpartier. Det er vel kanskje der langrennssporten har flyttet seg lengst, tror jeg, de siste årene. Rett og slett det å bruke mindre krefter i de tyngste motpartiene for å få med seg fart i de lette partiene. Det er ofte der det som skiller de beste fra de nest beste. Jørg ble jo veldig opptatt av dette etter at hun løp 10 000 meter på Bislett med denne lysharen som gikk i helt jevn fart. Da lærte hun litt, ifølge henne selv. Vi skal ned til Morten igjen. Ja, for Heidi Weng står faktisk nesten rolig. Er du så rolig i topplokket i dag, Heidi? Nei. Nei, det var jo snøvær da, det blir litt tyngre da, så det... Men endelig kom snøen, si. Da blir det jul i år også. Så, nei, jeg håper liksom at jeg har litt mer energi i dag enn det jeg hadde i går, og så får vi nå se. Du fikk vel noen gode svar i går, eller? Nå har jeg oppnått resultater fra guttesida, ja da. Hvordan jenter gjør det motsatt av gutter. Så den vet jeg litt fra i fjor. Og hvorfor det? Jeg forsker, kan resultatlister. Skal du bli forsker som faderen? Nei, jeg skal ikke det, er du gal. Men resultatlister, den kan jeg. Så historisk sett, så... Ja, jeg hadde kanskje håpet jeg var litt nærmere gutteflæbo da, hvis man kan si det sånn. Det tenker jeg på. Men nei, det blir moro. Jeg gleder meg til jul, så jeg kjenner at nå er det julestemning. Snart 1. desember, så er vi der. Her går gjennom der Tone Lise Pedersen med en til med Team Elon Nord-Norge. Her kommer Brodmann og bare 1,2 sekunder bak, altså. Ja, god åpningsfart på Brodermann på 2,6 kilometer. Nå går hun inn i dette tøffe partiet og jager jo godt med padleteknikk oppover i det partiet. Men det Weng snakker om der, Martin, er prosent bak herrevinneren. Og det liker både Weng og det liker Johaug å se på. Veldig, veldig spennende lesing for disse jentene, og det gir en slags indikasjon på det nivået de holder. Og vi registrerte det i går, vi også, Jan, at Therese faktisk var noe lengre bak de beste gutta i går enn det hun har vært på sitt aller beste tidligere. Og så kan man jo lese hva man vil ut av det, om herrenivået er høyere enn det har vært tidligere, eller om damenivået ikke er like høyt, eller om Therese sitt nivå ikke er like høyt. Men dette har jo da også Heidi Weng fått med seg, skjønner vi. Jeg lovet at Karstein Johaug også har fått med seg og fortalt sin søster Therese om en fin åpning av tidligere juniorlandslagets Vestad her. 4,8 sekunder bak. Ja da, vi blander seg da godt inne topp 5 på dette åpningspunktet, Oline, som er ganske tøffe delen av traseen. Men i det første løper er på vei mot mål. Siri Galtung skal skiskytteren også, som var helt oppe på 6. plass under sprinten på Sjusjøen. Og Nattrudstilen for 8 dager siden og er reserve til verdenscupen. Har kjempet seg rundt her i snøen og bruker litt over 32 minutter. Det var nok en ganske tøff opplevelse. Ganske drøy løpstid som Martin har vært inne på også. Det er stor forskjell på føre som har vært frem til nå og i dag. Så vi får Rindals løper opp her. Malle Gjernes bakken mot åpningspunktet kommer ganske tidlig inn i denne bakken. Ser ut som en presse ganske tøft i dobbeltlansen, og så roer hun litt ned når hun nå padler i det aller bratteste partiet. Ja, det er nok litt sånn disponering. Det at akkurat det partiet er inne her, så er det bratteste delen, og så slaker det litt ut, og det er den over bakketoppen som det skiller mest. Så det handler om dette med å disponere da, den 10 kilometeren optimalt. Tredjeplass, bare 7 tideler bak. Det er nå bare 1,8 sekunder som skiller de 5 første løperne på dette åpningspunktet når Orots kommer der nede. Det er ikke helt å blande seg inn blant de. Silje Theodorsen som skal starte halvminuttet før Johaug er hos deg, Morten. Ja, Silje Theodorsen, du fikk en fin rygg i går, og det kan tyde på at du kan få en fin rygg i dag. Hva sier du? Ja, jeg fikk i hvert fall noen få meter. Fy fader, det Therese gjør er veldig imponerende, så i dag er hun jo et halvminutt nærmere, så
Nei, jeg skal prøve å bytte meg fast når hun kommer, og får vi se hvor lenge det holder. Ja, hvordan tenker du da på de første par kilometerne? Roer du ned, eller prøver du å gå ditt eget løp, eller hvordan blir det? Så klart, jeg går mitt eget løp, det er veldig viktig, og man kan ikke basere løpet på Therese, men det hun viste i går var veldig imponerende, så jeg tror hun kommer til å gå enda fortere på de forholdene her, så ja. Sjetteplass i går, kan det bli bedre i dag? Jeg skal gjøre det som står i min makt for å prøve i hvert fall. Det var ikke spørsmål om hun kommer, men når hun kommer. Start nummer 69 på vei ut der. Caroline Simsen Larsen er også en veldig god skøyter og helt åpenbart en topp 10-kandidat i dag. Ja, absolutt. Og det fører passer Simsen Larsen godt. Ståvi har hele tiden hatt taket på ledende Skar her. Kommer også til å ta ledelsen da, fra start nummer 7 og kommer til å få et lite opphold i lederstolen. Veldig mye nysnø på selve oppløpet. 41,2 sekunder foran i mål. Så er det Silje Øyreslien opp til passering 6,3. Hun er nummer 5 på åpningspunktet, men tar teten her. Ja, da har hun gått litt fortere enn mange, selv om Brennare Gran var ganske langt bak henne. Så Brennare Gran har gått fort. Men Silje Øyreslien har gått klart raskest til nå da, fra åpningspunktet til 6,3. Sofie Laukli, trives du i norsk snøvær? Jeg er kald, men jeg tror at det her kommer til å være bra for meg. Jeg liker sakte snø, så jeg gleder meg at nedoverbakkene kommer ikke til å være så skummel. Men jeg tror det kan gå. Men ja, det blir en sakte skyløp, tror jeg. Du, hvordan er det å gå mot Johaug igjen? Ja, det føles sånn hun har alltid vært her, så hun er tilbake, og jeg tror ikke at hun har sjokket så veldig mange, så man er vant til det, og jeg tror at forhåpentligvis kommer noen til å prøve å slå henne i år, men vi får se. Ja, kan du slå henne i dag? Oi, jeg må ta igjen mye i forhold til i går, men det er ikke målet mitt i dag, men jeg gleder meg fordi det er skøyter, så vi får se. Men du, jeg har lest litt, eller hørt noen rykter om at du synes det er litt demotiverende at hun er tilbake. Hva sier du? Jeg tror at det er jo vanskelig å gå frem og tilbake, sånn man blir vant til det, og så legger hun opp, og så er det tilbake, så er det sånn, oi, ok, nå må vi lære om å gjøre det sånn igjen. Men det er jo motiverende, det er bare sånn, man må i år bli forskjellig. Ja. Ja, men det er gode forhold for Laukli. Hun var høyt oppe, 7. plass i klassisk år. Er en helt annen i skøyting. Det Breding går inn på en 11. plass, 13,9 bak. Fjorårets norgesmester i disse løypene. Sofie Norsveen Hustad ut. Ja da. Vet jo hvordan hun skal takle disse løypene. God erfaring fra NM her i fjor. Jeg synes hun åpner godt, altså. Stor fart ut fra start, og det er en viktig faktor her. Det er ikke noe vits å bruke denne første delen til å slappe av. Her må man bruke de lette partiene til å være offensiv, og heller gå klokt i motbakkene. Den som var nærmest henne i det løpet var Julie Bjervig Drivende, som tok sølvet. Her starter hun halvminuttet bak. Har byttet klubb, er nå en del av Konnerud og Team Konnerud. Ja, og Silje Theodorsen, som vi nettopp ble intervjuet, ble nummer 3 i den NM. Så her har vi disse 3 på rekke og rad. Enorm rekruttering i Konnerud for øvrig. Det er vel 138 barn som er på trening i alderen 8, 9 og 10 år, så der er det liv i langrennssporten. Ja, de har fått et ordentlig bra klubbmiljø, både på toppnivå og rekruttering, så Team Konnerud har en modell. Det er både en kombinasjon av ansatte trenere og frivillige som fungerer særdeles godt. Tiril Lunde Sveng, 3. plass i sprinten her, sto over i går og legger i vei. Det blir spennende å stå hvor hun står på litt lengre distanse med dette lille sprintfokus hun faktisk har hatt inn. Chris Jespersen, tidligere juniorverdensmester, nå trener i Team Aker Dæhlie. Han heier fram Guro Jorheim, som kommer til å ha klar ledelse inn her. Ja da. Hun har løpet godt ut og står godt teknisk i dobbeltdans helt inn til målstreken og kom til å ta en klart ny beste tid. Ja, godt et løp. Hadde skumle planer i går og også hatt i dag, og kanskje det ble bedre enn 25. plassen. Det ble i klassisk. Reklamerer jo for sitt eget sokkemerke, og hvis det fortsetter å gå fort på ski, så kanskje det bør jo ta fart på det sokkesalget. Ja, så har vi Silje Theodorsen på start. En av de som kan utfordre topp 3-plassering i dag. Ja, hva tenker du om startposisjonen, Martin?
halvminuttet før dronninga. Jeg tenker at det er en spennende startposisjon hvis Silje har en god dag, klarer å bite seg fast. På disse forholdene så er det litt lettere å ligge bak, fordi at vedkommende som eventuelt da ligger i front, særlig utenfor partiene og de lettere partiene, vil kunne brøyte litt spor. Så hvis man da klarer å treffe med sin egen ski opp i sporet til vedkommende foran, så vil det være vesentlig lettere. Jeg tror likevel 30 sekunder er i underkant av det som er mulig for Silje. Vant med nesten 40 sekunder i klassisk på et raskt føre. Nå skal hun skøyte på et tregere føre som skal passe henne bedre. Får vi se om hun kan være like dominerende på dag 2 i comebacket. Så er det ny bestetid da på åpningspunktet. Det er Johanne Hauge Harviken som tar en fenomenalt ny bestetid med 15,5 sekunder. Ja, tatt pause i studiene og har løftet seg klart i sommer, sier treneren. Her er Østegullen Fossnes da, som skal ut og gå for 3. dag på rad. Skal det også bli den 3. strake pallplassen for den ferske landslagsløperen som har taklet overgangen beundringsverdig bra, virker det som. Ja, og blir spennende å følge Kristin denne sesongen. Vært innom det, hun har disse fartsressursene, kan være en løper som går godt både sprint og distanse. Det har hun vist allerede denne åpningshelgen. Så er Katarina Janatova, som også er en del av det norske Team Aker Dæhlie. Vi kjører kjapt med Astrid Øreslien. Ja, vi kan høre med Astrid. Silje, gå fort i dag også. Da ligger vel det i korten at du også kommer til å gå fort. Jeg får se. Jeg synes jeg var litt kælmært i går, så jeg gleder meg egentlig ikke så mye til å gå skirenn i dag, men får gjøre det beste ut av det. Hva kalte du det? Kælmært. Ja. Bekmørkt, som man ville ha sagt på et bokmål sikkert. Ja, fungerte det ikke, følte du? Nei, det var en tung kropp og uvant å gå hardt, og det var rett og slett en smell. Men i dag da? I dag må jeg bare skjerpe meg, gå bedre på ski og vise at jeg kan bedre enn det der. Og så får vi en melding fra starten at Anne Kjersti Kalvå ikke starter. Ble nummer 11 i går, så ikke bra ut, og nå ikke til start, Martin. Ja, da har de sikkert konkludert med i teamet til Anne Kjersti eller de rundt henne at enten så er det kropp det er noe gærent med, eller så er det noe sykdom som ligger i gjerdet, eller så har man en følelse av at det ikke kommer til å bli noe bedre opplevelse i dag, og da står man da. Mogstad, nest best på åpningspunktet. Den som er nærmest Harviken, 7,5 sekunder bak når Brodemann kommer. Og helt med oppe i toppen på åpningspunktet er der nummer 7 nå. Nå er hun 3,1 bak Silje Øreslien. Hun var 6 tideler foran. Så Bergane hadde egentlig ikke noe god dag i går, ble bare nummer 15. Ja, hun var faktisk over 2 minutter bak Johaug på gårsdagens 10 kilometer. Vi lurte på om det hadde skjedd noe i starten her, men hun fortsatte å tape tid hele veien, Bergane. Men i dag skal det vel være litt bedre føre. Hun er jo glad i å gå motbakker, har høy kapasitet. Jeg er glad i å slite, akkurat som Laukli, som er en spesiell utøver i den grad at hun satser 2 idretter samtidig. Satser fjelløp på sommeren, full runde der. Kanskje enda råere sommer for 1 år siden, da hun kom litt bedre inn i løpingen enn hun gjorde i år. Men har løpt gode løp også i sommer. Ducordø er 13,9 bak, da er hun nummer 3. Og vi har vel større forventninger til Dolci og ikke minst Claudel. Ja. Her står her, ja. Har vært på pallen i verdenscup i rent skøyterenn. Og hun er jo også en løper som nok elsker tungt føre. Jeg skal passe henne veldig godt og er veldig spent på hva hun kan få til på dagens 10 kilometer. Claudel gir oss kanskje litt svar med tanke på internasjonalt nivå. Ja, hun elsker siste bakken i Tour de Ski, akkurat som Laukli. De er ganske like typer. Så kommer Maren Wangensten, har faktisk en NM-medalje. Da skal vi tilbake til, var det 22 da? Det året Johaug herjet oppe i Harstad, men ikke så mange av de andre toppløperne gikk. Da tok Wangensten en NM-medalje. Er 5,2 sekunder bak. Går jo på hjemmebane her oppe. Hun gjør det. Angriper bakken på en god måte i det Astrid Øreslien går ut, skal revansjere gårsdagens klassisk. Tror jo at Astrid er bedre form enn det hun viste på gårsdagens løp. Ja, får vi se hvordan det sitter teknikkmessig i skøyting på det litt krevende føre. Eidnes Bakken følger ganske bra fra åpningspunktet her nå, 9,3 sekunder bak.
Ja, det er fortsatt Silje Øyre Slind som leder på dette punktet på 6,3. I det Heidi Weng setter ut som siste start. Ja, det er rett og slett en offensiv. Sa i går at hun skulle starte alt hun kunne, for hun måtte presse seg på åpningsfart. Får vi se hvor lurt det er, Martin. Ja, det kan slå begge veier. Hvis du får gode sekunderinger og får en OK feeling, så drar hun med seg selvtillit ut i løpet. Men på det føret her så vil du raskt kunne føle på at det er tyngre enn man hadde sett for seg, og det kan snu andre veien. Fikk for øvrig vite nå at Anne Kjersti står av fordi at hun ikke responderte som ønskelig på gårsdagens klassisk renn. Ja, og da blir det en vurdering. Hva skal han gjøre treningsmessig fremover? Er det lurt å gå verdenscup? Trenger hun noen hviledager? Skal man bare roe ned treningen? Altså nå blir det et lite møte på kammerset. Ja, det er ingen enkel oppgave å få den i fleisen på første test. Altså, var nesten minuttet bak Johaug på gårsdagens 10 km klassisk. Det er ikke der Anne Kjersti Kalvå skal være. Hustad 26,8 bak på regjerende norsk mester på distansen. Da går det bedre for forrige sesongs sølvvinner. 12,7 er hun bak, og nærmer seg jo Hustad rent geografisk her. Ja, men det er store marginer opp til Harviken, som har beste passeringstid foreløpig. Får vi se da hva Tiril Udnes Weng kan levere. Ja, Udnes Weng, Sandnes, Theodorsen og Johaug nå. Nå kommer det et ordentlig beite her. Det er 2,6 sekunder bak Harviken, som fortsatt leder. Ja, nå kommer de på, som du sier, altså på rekke og rad, og det er ikke så alt for lenge til Johaug også kommer på dette punktet, men Silje Øyre Slind da, skal vi først ha i mål, leder på dette punktet på 6,3 blant annet. Ja, altså 7,2 sekunder på 6,3 til Jorheim som leder i mål. Hun har økt betydelig her den siste delen. Virker ha gått et godt disponert løp. Nora Sandnes er i tet. Er en ekstremt god skøyter og kan være en outsider i dag. Ja, det er en spennende tid som Nora setter på første passeringspunkt. Silje Øyre Slind, topp 10 i går. Det kan gå i dag også, når hun kjemper seg inn til ledelse. Er 27 foran Jorheim, økt med 20 sekunder når Johaug kommer ned i bakken. Kommer allerede. Og nærmet seg Silje Theodorsen og jobber intenst inn i denne lange bakken. Og er rett på stavene, elsker jo motbakker. Ja, hun jobber med å få kontakt med underlaget, ser vi, men det kan bli fort litt tendens til å mase litt mye, men hun går jo fort. Ja, jobber litt med balansen hele veien opp her og leder med 14,5 sekund til Nora Sandnes. Og er foreløpig i en klasse for seg. Ja da, det er rett og slett knockout på første passeringspunkt fra Johaug, men vi har igjen de andre som kan matche henne. De kommer nå etter hvert. Ditt inntrykk, Martin? Ja, jeg synes det ser kraftfullt ut, men jeg synes hun griner litt mer på nesa i dag enn hun gjorde på samme sted i går, naturlig nok på grunn av føre, men teknisk også så er det mer vagging i overkroppen, det er litt mer bikking av hofte fra side til side, så helt optimalt teknisk er ikke dette her. Det går jo unna selvfølgelig, men jeg tror også Silje har fått en god start foran henne og kommer seg opp den første bakken før hun blir tatt igjen. Her kommer da Kristin. Folsnes er 8,2 bak. Da er hun på en klar andreplass. Vi beklager at vi har mistet grafikken, så vi ikke får se klokke og tall og alt som er. Vi skal prøve å holde dere orientert. Det er altså første åpningspunkt, 2,6 km. Det er Therese Johaug som leder, 8,2 sekunder foran Kristin Auskulen Fosnes, og så er det Nora Sandnes, 14,5 bak der i det. Vi også skal få Janatova forbi. Ja, liten pause nå, for vi skal få et nytt beite da med Bergane, Laukli, Claudel, Øyre Slind og Heidi Weng. Janatova er nok en outsider i denne sammenheng. Hun er nummer 5 foreløpig da, 18,6 sekunder bak. Veldig jevnt akkurat rundt den plasseringen. Ligger der i nærheten av Harviken og Tiril Udnes Weng. Ja, men jeg er litt enig med Martin her. Det går fort med Johaug, men det er ikke, hun får ikke helt den roen over gåinga. Slik, jeg synes hun taklet det bedre på klassisk delen i går enn det vi så i dette motbakkepartiet for Therese. Får vi test på hvor god motoren er ute hvert dette løpet også. Det kommer til å bli en del slitne løpere på denne andre runden. Så kommer Dolce, som har gjort sine aller beste løp i skøyting. Det har vært og lukta på topp 10 i verdenscup på det aller beste. Men Claudel stort sett bedre. Claudel har startet litt senere. Men Johaug også har vist konkurrentene den åpningsfarten som kreves.
21,5 sekunder bak her, Dolci. Og så skal Bergane, Laukli, Claudel, Øyreslind og Heidi Weng komme. Men først Emma Kirkeberg Mørk, som i nærheten av ledelsen nå. Og skal ta den fra teamkollega Silje Øyreslind. Ja, det har jo vært en klassiker i den grad at den var klart best i klassisk, men det virker ikke sånn nå. Neida, står godt på i dette motbakkepartiet. Her det noe av den bratteste delen før det bikker videre litt slakt oppover. Så det det å kunne klare å akselerere fra dette punktet. Leder med 15,7 sekunder. Så kommer Harviken da, som ledet på åpningspunktet ganske så klart. Hun taper vel tid til Kirkeberg Mørk, Harviken her. Ledet jo med 15 sekunder til nærmeste løper når hun gikk gjennom åpningspunktet. Ja, taper litt. I det skal vi også få ny tid da fra Laukli. Ja, har tapt litt i starten her, Laukli. Hun ser bra ut i det bratte partiet. Det jo slik hun vant Tour de Skis siste etappe mot blant annet Heidi Weng, men 28,3 bak. Det mye på 2,6 kilometer også, men dette midtveis i dette motbakkepartiet. Hva med Claudel? Ja, vel litt bedre. Lenger opp i bakken på tilsvarende tidspunkt tidsmessig, og da hun rundt 20 sekunder bak, vel 20,4 på en sjetteplass. Da det bare 2 løper igjen på dette åpningspunktet. Det Astrid Øyreslind, og det Heidi Weng. Og først kommer Astrid. Ja, men Heidi like bak der. Henger ganske bra med, og det en offensiv Heidi Weng bak der. Astrid Øyreslind i nærheten av tiden til Sandnes vel her. Kjemper om å være topp 3 og tredje kvinne på åpningspunktet når Heidi Weng kommer i en voldsom fart. Se på dette da, Heidi Weng. Virkelig offensiv. Synes hun treffer godt med frasparkene her og virkes på hugget. Det en Heidi Weng som går for seier i dag. Foran Johaug med 3,3 sekunder og ser jo usedvanlig bra ut. Kan dette holde, Martin? Ja, dette ser utrolig bra ut, enig med deg. Jeg synes hun går bedre denne bakken enn det Therese gjorde. Mer presis i timingen, treffer bedre med beina. Skulle åpne alt hun kunne. Spørsmålet om hun har gjort det eller ikke. Svaret kommer på andre rund. Og hva tenker Therese Johaug nå når hun får tilbakemeldinger at Heidi Weng har åpnet raskere? Det har vi sett tidligere. Kanskje kan prege henne litt, stresse henne litt. Mokstad mot Harviken var bak med 6-7 sekunder. Fortsatt bak. Passerte Therese over haugen her, gutter, og hun har med seg Silje Theodorsen enda i hvert fall. Ja, da går alt etter planen for Theodorsen i hvert fall. Mokstad 1,7 bak Harviken nå. Hun nærmer seg Harviken. Ja. I lederstolen sitter Silje Øyreslind og kler på seg. Det litt paraply med snør, og det litt vær i dag, eller? Ja, det har vært vinter nå. Det digg det. Her det jo litt kaldt, i stad var det litt mer bevegelse. Hvordan var det å gå i dette været? Nei, det ganske tunge forhold da. Det blir jo litt løst og helt annen feeling i snøen på en måte. Men det jo fint, så det det ikke noe problem, det bare hardt. Hvordan tror du dette løpet kommer til å utvikle seg? Nei, det virker som Heidi og Johaug kanskje en egen liten klasse. Og det typisk dem på de forholdene her, på en måte. De veldig gode til å gå på sånne forhold, så... men det hadde vært rått hvis Heidi tar det da. Ja, du tenker det? Ja, det jo litt artig da, hvis noen kan utfordre Therese litt grann. Trenger ikke være helt walkover allerede første helga. Ja, har sine fans i målområdet her, tydeligvis Heidi Weng. Brodermann, som åpnet veldig bra. Har sluppet noen sekunder til Slien. Var bare 3,1 bak Slien på 6,3. Se her nå, det over halvminuttet. Jeg har tatt mye på slutten, så spørsmålet hvor god den tida til Slinn da på den siste delen. Kanskje fordel å starte så tidlig, det har i hvert fall ikke blitt noe lettere, virker det som. 38 sekunder bak da, for Brodermann fra Kitzbühel og Varden. Heidi Weng altså leder når samtlige har passert åpningspunktet. 3,3 foran Johaug, de skiller seg ut. Så det Fosnes som har taket på sin tredje strake pallplass deretter. Og så det egentlig tett som hagel bak der. Ja, inspirerende da å se Heidi Weng. Hun var frisk i uttalelsen sin i går og sa at ja, jeg har et mål om å slå Therese Johaug, og virker avslappet, virker som hun gleder seg til å gå skirenn, og jeg synes hun går godt teknisk
i dette partiet. Rolig, avslappet teknikk, for godt uttrykk ned mot underlaget. Meget, meget imponerende. Så er det Vangensten som kommer her. Var bare noen sekunder bak Harviken, men har tapt i dette partiet. Da sklidd på en 14-15 sekunder til. Var jo faktisk skiskytter på høyt nivå før hun valgte å gå over på ren langrennssatsing. Så kommer Marte Skånes, den tidligere landslagsløperen. Har jo vært nærmest verdenseliten i klassisk. Her er hun 9,3 sekunder bak Harviken i skøyting. Ja, hun er det. Og hun jobber da godt over bakketoppen her. Får vi se om hun klarer å akselerere videre. Det er jo her virkelig det koster. Ja, hun har nærmet seg Harviken med 1 sekund, så Skånes har god fart på skiene akkurat i øyeblikket. En bra duell mot Harviken. Så kommer Julie Bjervik Drivnes, som åpnet bra for seg, men har tatt igjen Hustad. Nå kommer det en Tiril, vel, er det ikke det? Tiril Udnesveng bak der, som går betydelig raskere. Ser ikke noe til Hustad her. Kjemper om teten her, Bjervik Drivnes, men blir litt bak. Ja, hva med Tiril da? Kommer til å ta en klart ny bestetid her. Var 13 bak Harviken. Den avstanden holder seg ganske så bra. Men 20 sekunder på seg nå da. Tiril Udnesveng på å ta teten. Det kommer til å gå. Spørsmålet er bare hvor mye det blir. Det blir 12,5 sekunder foran. Og hun var ja, 2 sekunder, var det ikke det? Var bak, så går kjempefort nå. Det har gått 14 sekunder fortere, altså fra 2,6 til 6,3 kilometer. Tiril har noe på gang her. Hva med Nora Sandnes? Ja, Nora Sandnes åpnet jo strålende på en 5. plass. Og var en 16-17 sekunder foran Tiril Udnesveng. Nå er hun 5,5 foran. Men se bak, der kommer Therese Johaug. Ja, nå henger Silje Theodorsen. Nei, klarer ikke å være med nå. Når det begynner å gå oppover igjen, da fyker Therese Johaug fra. Skal måle seg mot Nora Sandnes. Og hadde 13-14 sekunder til Sandnes på det forrige punktet. Har mer enn doblet det. Hun er da i bra slag her, 37,2. Spørsmålet er, holder det mot Weng? Så er Theodorsen nummer 2 i løpet da. Ja, jeg er sjelden har sett Therese så sliten som hun er over denne bakketoppen. Jeg synes ikke hun treffer på teknikken. Hun går her på kapasitet og berger seg på det. Det er mye å gå på teknisk. Martin? Enig med Fredrik. Det er langt unna teknisk optimalt i dag. Det kan jo skyldes litt forhold, men litt stress ser det også ut som hun har lagt med i dagens løp. Og synes jo Kristin her står penere og bedre over skiene sine. Hun taper sekunder, men likevel så teknisk bedre gåing av både Kristin og Tiril egentlig opp den bakken. Var 8,2 sekunder bak. Det er vel fare for at det er doblet og mer enn det opp til dette andre punktet. Ja, men hun står godt. Hun skyver tidlig fra da, med beina når hun kommer i bakken. Men det blir mer. 20,4 sekunder nå. Men det kan fortsatt bli hennes tredje strake pallplass. Det er tøft å gå 3 renn på 3 dager. Det er ikke så mange av de aller beste løperne som velger å gjøre det. Nei, det kommer da litt an på hvordan du legger opp treninga. Som Kristin sa, at hun liker å gå skirenn og bruker det da som en del av treninga, og det å gå skirenn er den beste harde treninga du kan få gjort, og det er ikke feil å få noen konkurranser i beina før man skal ut og gå verdenscup. Utrolig spennende å se hva Heidi Weng har gjort sammenlignet med Johaug mellom 2,6 og 6,3. Følger hun i dette partiet, så er det virkelig håp om at hun kan klare det hele veien inn. Ja, nå har Heidi muligheten. Hun går rundt her og får tilbakemelding på tidene til Johaug hele veien, så hun har jo full kontroll på løpet sånn sett. Spørsmålet er om hun orker. Jana Tova var noen 10-deler bak Harviken på forrige passering. Det går i favør av Harviken akkurat nå, så hun er litt på defensiven faktisk her, Jana Tova. Teamkollega Kirkeberg Mørk også foran henne. 1.08 bak nå. Ja, det blir avstander i dag på tungt føre, lang løpstid. Skal vi speide etter Bergane, Laukli, Claudel, Astrid Øyreslin og Heidi Weng. Først kommer Flora Dolski før de 5 nevnte løperne her.
Ja, og av de så det Astrid Øyres Lind og Heidi Weng da, som var best på åpningspunktet, og som vi mest spent på. Dolce taper mye her, var 21 sekunder bak Johaug. Det mer enn doblet på underkant av 4 kilometer. Det jo også en fordel for Heidi å kunne jage ryggen til Astrid. Astrid går bra løp hun også, men når da Heidi har muligheten til å jage inn den ryggen, og så potensielt kunne ligge og hvile litt der før hun setter inn det siste rykket sitt på dagens løp, så vil det kunne være positivt for Heidi. Så har hun tiden å gå på. Vil nok være bedre informert enn det Therese Johaug der fremme. Margrethe Bergane, hun også taper tid, gjør hun ikke det? Hun var jo 31 sekunder bak Heidi Weng da, på åpningspunktet, så 28 sekunder bak Johaug. Ja, det dobler seg det også. Ikke helt i balanse, virker det som Bergane. Går ikke så bra denne første helgen som hun gjorde på sitt beste forrige sesong i hvert fall. Får vi se om det etter beregningene, eller om vi må justere kursen litt inn i denne sesongen. Så det Laukli som kommer opp i motbakketerrenget som hun så glad i. Hun også taper tid til Johaug. Her var hun 28 da, bak Johaug, og det også har blitt doblet. Vi ser henne jo bare i motbakken her, og der det vel ikke så verst. Men bak så kommer allerede Heidi Weng. Ja, og der kommer hun sammen med Astrid Øyres Lind som spådd. Og Astrid Øyres Lind, det betyr at Heidi Weng har litt under halvminuttet. Går veldig fort, Heidi Weng. Det kan gå da. Det kan absolutt gå, men det blir en thriller hele veien inn, for det kommer ikke til å være mye. Så skiller Heidi Weng og Johaug litt over halvveis i dette løpet. Rett opp og dra på Astrid Øyres Lind. Har full kontroll på avstanden. Opp til Johaug, blir sekundert hele veien. Det fortsatt 3,3 sekunder. De går akkurat like fort, disse 4 kilometerne. Ja da, hun står imot og holder akkurat samme farten som Johaug, og hun går bedre teknisk. Hun ser mindre sliten ut. Hun har fordelen nå, Heidi Weng. Hun har dette som en smashball, men Therese Johaug, hun kan avslutte løp. Harviken i mål, kjemper om en topp 10-plassering her. Hvem var du tro på i den seiersduellen nå, Martin? Utrolig spennende duell på slutten her da. Og så har jo Heidi muligheten til å jage ryggen til Laukli foran seg, som sannsynligvis også vil kunne avslutte godt, selv som det går et jevnt løp i hvert fall. Så dette en unik mulighet for Heidi til å ta skalpen til Therese. Hvis vi skal se på i gårsdagens løp, så tok Johaug 20 sekunder på Weng på de neste 2 kilometerne. Så klarte Weng å følge igjen de siste 2, grovt oversatt. Ja, Heidi ser mindre preget ut akkurat på dette tidspunktet. Kanskje har hun mer å gå med på slutten. Ja, det interessant det at, som Janne inne på her, altså nå kommer vi inn i det partiet hvor Therese virkelig avgjorde løpet i går, men hun så fryktelig kjørt ut på dette punktet i dag, Johaug. Nå får vi se litt om Johaug i en alder av 30... Hvor gammel er hun blitt? 36? Om hun har det samme killerinstinktet, samme viljen til å grave dypt. Nå ser vi da om dette stemmer. Hun treffer ikke helt, ikke så mye sprut i disse armene nå på Johaug. Men hun jobber. Ja, og skal måles mot Tiril Udnes Weng her, Johaug. Hun var 43 sekunder foran. Øker i hvert fall voldsomt til Tiril Udnes Weng. Det virker som det har gått bra i dette partiet. Men det en som kan følge i motbakker, så det jo Heidi Weng, motbakkespesialist hun også. 54 sekunder foran nå. Hun gir i hvert fall alt hun kan i kampen for denne seieren. Ja, hun gjør det, og det koster. Det koster. Så det Berit Mogstad da, som kommer inn og tar en ny beste tid, gjør hun ikke det? Ja, gjør det. Har passert Harviken her, lå på plassen bak ved 6,3 og nå foran. Godt gjort av Mogstad, som har gått ca. 10 sekunder fortere de siste 3,5. Emma Kirkeberg Mørk, hvordan var det å gå i dette snøværet? Det var brutalt. Det klart det tøft føre. Men det føre jeg liker meg veldig godt på. Så jeg prøvde bare å åpne kontrollert og så gå fort på midtvei. Så jeg synes jeg fikk det godt løp. Hvordan trives du i snøværet, Johan Harviken? Jeg liker bedre når det ordentlig hardt, så jeg var litt spent i dag. Men jeg var glad for at det var hardt under, for da fikk jeg brukt litt det jeg har øvd på i sommer og høst. Så jeg synes det passet meg ganske bra likevel.
20,4 sekunder har blitt til 29,5. Taper bare 9 sekunder her, Fosnes. Det er nok et tegn på at Weng skal ha en mulighet. Ja, det er også et tegn på at det Kristin Austgulen Fosnes har gjort i sommer og høst, det har gitt resultater. Se så godt og stabilt hun står på skiene. Dette er tyngste parti. Nå er vi på løypas høyeste punkt, og hun går meget godt teknisk på ski. Ja, sterkt løp igjen av Fosnes. Det var dette løpet dere kanskje spådde i går, gutter, men vi får det på en søndag. I dag blir det spennende hele veien inn. Ja, nå ligger det mye spenning i om klarer Heidi Weng å svare på dette fartsøkningen som Johaug har tatt da, fra 6,3 til 8,1 kilometer. Mens vi venter på Heidi her, Martin, hvor mye bør hun ha der oppe? Skal hun ta dette her? Hvis vi tenker på 8? Jeg tror de kan være ganske likt Heidi og Therese der, og Heidi fortsatt har muligheten til å avslutte noe rappere. Det mangler jo Therese litt, den helt siste finish-treningen, hvordan man mobiliserer de aller siste sekundene, har Heidi gjort mer av de siste årene enn det Therese har gjort, så da vil jeg sette noen kroner på Heidi eventuelt. Skånes var 7 sekunder bak Mogstad på 6,3. Det er en fin duell dem imellom. Det er vel litt for langt til mål på dagens før, er det det? Ja, det blir ikke mye, altså. Hun har nærmet seg. Ja, men det er et tungt oppløp i dag. Det går litt tregere enn det har gjort de 2 siste dagene, men det blir jevnt mellom disse to. Marte Skånes gjort en god jobb da i regionsatsingen i Midt-Norge. Er 2 tideler foran. Det er nydelig. Komme fra noen sekunder bak og ta den duellen. Og så er Johaug oppe på hylla. Du ser henne, Martin. Jeg ser hun forsvinner rundt svingen der. Fikk bare med meg noen meter, men det er tydelig at hun har skjønt hva det står om. Ja, jeg har nok fått melding om at Weng er bitte litt foran. Hun har gått fra Silje Theodorsen med cirka 30 sekunder da, kanskje, så har hun ikke slått knockout på Silje. Det er et monster til å presse seg også, Johaug da. Se hvor mye saft hun har igjen i beina opp denne siste bakken. Hun forsøker, men det sitter ikke 100, altså. Nei, det gjør ikke det. Får ikke så mye igjen på fraskivene sine. Hun maser litt for mye og jobber. Selvfølgelig hodet vil, men kroppen er ikke helt med, men det kan allikevel gå. Nora Sandnes på bakskinnet, på vei til en topplassering. Kjelsås-løperen og rekruttlandslagsløperen. Johaug det er mye frekvens, det er mye vilje. Den er ikke innertier teknisk, virker det som denne dagen. Det var sjelden vi har sett Therese Johaug vise disse ansiktsuttrykkene, at hun er så sliten. Dette koster for Johaug. Ja, det er lenge siden, det er jo et par år siden hun har gått etter løp av den typen hun gikk i går. Det er mulig at det har satt litt sine spor, men mot Tiril Udnes Weng så er det jo fortsatt bra. Hadde 1.02 da, ved 8,1. Skal vi se litt på avslutningsfarten. Øker litt til Tiril Udnes Weng, gjør i hvert fall her på slutten, men det må nok til. Og så går hun i mål til andreplass, Nora Sandnes da, på bakskinnet. Det er Heidi Weng. Hadde 3,3, og nå skiller det 2 tideler. Det er så å si likt, med 1,9 kilometer igjen. Ja, og nå har vi vært inne i dette tøffe partiet som Therese Johaug har vist sin styrke. Hun har klart å svare på det, men tapt 2 sekunder. Heidi Weng har alle muligheter nå til å ta Therese Johaug. Og Theodorsen, hun slapp Johaug i tide, for hun gjorde et godt løp. Det var nok fristende å ligge der lenger. Så kommer Fosnes da, skal slå Silje Theodorsen, mens Heidi Weng fyker der ut til løypenettet med halve Team Aker Dæhlie på bakskinnet og jager Johaugs tider. Nå skal hun virkelig få testet vinnerviljen. Ja, med et solid løp altså. Nok en gang av Kristin Austgulen Fosnes, som første gang på landslaget da, i år, har tatt et steg og vist det gjennom 3 renn på Veit og Støl. 2 i sprint, 3 klassisk, og blir nok 3 også i skøyting. Halvminutt tilbake, Johaug. Ja, Therese, hvordan var det her? Det var hardt. Helt og slett, det var vanskelig å gå bra på ski. Skia skled litt bare fra meg, følte jeg. Så. Men det er veldig superkostende. Weng 2 tideler foran her. Hvordan tror du det ender? Heidi er en kriger på slutten, så jeg tror det blir en seier til Weng i dag.
Ja, du har vært i den situasjonen Weng i nå mange ganger, Martin. Husker VM-gullet ditt da du sekundanten mistet det for å gi deg informasjon. Hvordan det å gå der ute og få disse beskjedene nå? Jeg håper jo virkelig at sekundantene mister det litt for Heidi også, at de klarer å dytte henne opp de siste bakkene her og gir henne den spiriten hun trenger avslutningsvis. Det jo selvfølgelig, man blir jo hele tiden gå og lyttende til hva folk skriker rundt av. De skriker jo kontinuerlig tilbakemeldinger, og ikke så lett å orientere seg, for det kan variere stort bare på 100 meter. Og så det liten ulempe for Heidi her nå, det at det få løpere igjen foran henne. Hun har tatt igjen stort sett alle de som eventuelt ligger og brøyter litt spor for henne, så hun blir gående litt og trøkket alene i snøværet. Nå jo løperne blitt mas på av presse og andre om Johaug-comeback i lang tid. De begynner kanskje å bli lei av de spørsmålene allerede, og at det Johaug hun sekunderes mot, det må gi en liten spiss på det hele. Ja, det sannsynligvis en av de mest inspirerende avslutningskilometerne Heidi Weng går inn i, så nei, det hadde jo... Ja, jeg ser henne ut av vinduet mitt nå, og unnskyld Jana Tova som i bildet, men vi titter ut av vinduet i den nest siste bakken der Heidi Weng kommer, drar fortsatt på de to løperne fra Aker, der de har ikke klart å gå fra dem. Nei, og Astrid Øyres Lind, hun jo da bare 10 deler fra tredjeplassen med Fossnes på 8,1, så hun kan jo dras inn til en tredjeplass. Jana Tova inn til en foreløpig 12. plass. Vi har et 10-tagerpunkt, det sjelden vi tar i bruk det, men en liten kilometer før mål, der hun 1,2 bak. Det en reell duell som kommer til å pågå helt til målstreken, som venter om 400 meter for Heidi Weng. Ja, det betyr det at den siste sprintbakken og oppløpet her, det blir helt avgjørende, og Heidi Weng, hun vet dette. Ja, mor Mai Bente Weng flyr mellom løypene her for å få med seg oppløpet til datteren. Det kommer til å avgjøres i den bakken vi så her i Johaug, så nå kan dere sammenligne, gutter. Ja, da har vi Heidi Weng som skal opp i bakken, og jeg synes hun jager, men det gjorde jo Johaug også. Jeg synes ikke det noe saktere fart her på Heidi Weng, og jammen tror jeg kan klare det. Ja, prøver å kjøre på med frekvens, går av Sofie Laukli opp her. Astrid Øyres Lind biter seg fast det hun kan, men hun helt klart at hun vet hva det står om. Det står om 10-deler for at hun skal slå Therese Johaug her, slik hun hadde som mål da hun sto på start. Og Johaug spent på hva 10-delene kommer til å... Hvilken vei dette kommer til å bikke. Ja, det blir jevnt 20 sekunder der. Det kan bli snakk om en 10-del. Ja, og har hatt en liten fordel av å komme bak og fått disse beskjedene helt til siste liten. Men hvem best? Det Heidi Weng, eller det Therese Johaug som vinner på Beitostølen? 6, 5, 4, hvor målstreken? 3, 2, 1. Hun tar Therese Johaug og vinner til ellevill jubel. For en duell, og det viser at Weng hun mener alvor i år. Kanskje hun tilbake i den formen, som igjen gjør at hun kan ta en VM-medalje individuelt. For en prestisjeduell, og for en seier for Weng. Ja, for en thriller da. Disse to venninnene som duellerer ut, og Heidi Weng har jo fulgt farten til Therese Johaug fra start til mål, men avsluttet de siste kilometeren litt raskere. Det en stund siden noen har slått Therese Johaug i en intervallstart. Niskanen var nære under forrige år, da var hun 4 10-deler bak. Nå Weng 6 10-deler foran. Hva sier Weng da? Gratulerer, Heidi Weng. Takk. Du klarte det. Ja, det hadde ingen trodd det, tenker jeg. Det var digg. Ja, jeg var veldig revansjen fra i går, fordi jeg synes jeg har tatt steg i går, og så synes jeg kanskje var litt langt bak i går. Selv om jeg var... Jeg kjenner at jeg er kald i ansiktet, så jeg klarer nesten ikke å prate. Nå puster du, så tar du på en jakke, så snakker vi mer etterpå. Ja. Ja, det ikke så lett å snakke når man har vært så langt i kjelleren, og det kaldt, og det følelser alt det men at hun fornøyd, det var det ingen tvil om. Claudel ikke helt i fjorårsformen ennå. Nesten 2,5 minutt bak her. Nå har vi altså Heidi Weng som vinner foran Therese Johaug, og Astrid Øyres Lind som hang på Weng der. Snøt Fossnes for den tredje pallplassen. Hun var faktisk 7 10-deler foran Fossnes til slutt. Heidi Weng
dro med seg Øyre Slind inn på pallen. Theodorsen 5, så Sandnes som lever opp til ryktene om god form i høst. Tiril Ludnes Weng, Dalschi, Skånes og Mokstad. Så følger Sofie Laukli, som var litt skuffende langt bak i dag. Vi ser litt av disse løperne. Oline Westad som ble intervjuet på start. Første senior nummer 33. Martin Mikkelsplass, og vi går ut, ble nummer 41 til slutt. Kirkeide med skiskytteren nummer 52. Vi så til Anna Appelqvist Stenseth også sleit med å bli topp 30, som hun kanskje hoppet på. Sendingen sponses av Sport1-butikkene, Fiken, regnskap og faktura for små bedrifter, Rist Bilglass, skifte og reparasjon av bilglass, Rørleggerkjeden VVS-eksperten og Opplysningen 1881. Nei. Ja, det ble litt av en avslutning på dette løpet. Ja, det var jeg må si, dette er jo drømmescenario, at vi får disse duellene selvfølgelig. Og vi må huske på at Heidi Weng sa på intervju her i går, jeg vil slå Therese Johaug, og vi så det var en undersøkelse i forkant her med nesten 97% som trodde at Therese Johaug skulle ta det, men Heidi Weng, hun bet fra seg. Men det ble en tredjeplass til Astrid Øyre Slind, som gikk seg oppover på lista underveis. Var noen sekunder bak Fosnes. Halvveis, men klarte dette mot slutten. Therese Johaug. Igjen et solid løp. Satt ikke 100% på dagens føre, og da klarte altså Heidi Weng, en uvant offensiv Heidi Weng, å ta dette hjem. Hva er din konklusjon, Martin? Dette var et fantastisk spennende løp å følge, og litt som Fredrik sier, for en dramaturgi inn i denne sesongen vi står foran nå. At Heidi følger opp den offensive holdningen med rett og slett å ta skapen til Therese her oppe, synes jeg må si jeg synes det var gøy. Jeg ble nesten litt rørt av Heidi. Hun har hatt sine perioder med motgang, og det klarer liksom å snu det og få til dette. Det synes jeg var ordentlig gøy, og så blir det en spennende sesong dette her, og vi kunne ikke fått det noe bedre sånn sett, Ida. Det hadde vært jeg synes det hadde vært kjedelig hvis Therese hadde kjørt en ny knockout i dag. Det hadde blitt et litt vanskelig scenario å bygge opp frem mot neste steg. Nå blir det jo bare eventyrlig spennende. Altså, dette her er jo helt optimalt, sånn spenningsmessig. Og så er det jo veldig gøy at Heidi Weng, som pleier å være litt nervøs og litt innadvendt, bare blomstrer og melder og leverer som hun gjør. Hva er det som gjør at hun får det til? Hva har skjedd? Et eller annet med holdningen til Heidi inn i dette løpet og inn i helgen egentlig. Hun hadde litt den samme offensiviteten før klassiskrennet i går. Da følte hun ikke at det satt ordentlig, men hun turte å melde. Hun turte å være litt trygg på seg selv og ha litt selvtillit inn i denne helgen. Hun hadde lyst til å vise at nå er det noe i den kroppen her som er ordentlig bra, og det gjør hun jo. Så jeg tror mye av det sitter selvtillitsmessig, sitter mentalt. At hun også klarer hun å følge opp da. Selvfølgelig hun får en god følelse når hun kjenner at hun faktisk leder dette løpet veldig, veldig lenge og avgjør til sin fordel til slutt. Men å gå da med disse minimale differansene på sekundering, hvordan er det? Ja, det er jo noe av det mest krevende du kan gjøre, og særlig kanskje det scenariet som utspilte seg i dag, at hun hadde et overtak lenge, og så mister hun overtaket. Og så må hun kjempe seg tilbake igjen for å prøve å ta de 10-delene mot slutten. Det viser mental styrke, det viser fightervilje, og så gikk hun bedre teknisk enn Therese Johaug i dag, så hun står seg sterkt posisjonsmessig og teknisk gjennom et vanskelig løp med krevende forhold. Det betyr jo en ekstrem selvtillitsboost til Heidi Weng, som trenger det for å komme litt tilbake til sitt optimale jeg. Men hva med Johaug da?
Jeg tror Therese fikk gode svar I dag også. Hun gikk et godt løp I går. Kanskje hun kan bli enda mer fornøyd med det løpet. Kjenne på at ja, men det var en teknisk god gjennomføring. I dag kollapset hun litt teknisk. Hun konkluderer selv etter løpet med at skiene forsvant litt for meg. Det var lett å se, men det var mange andre som løste det bedre enn Therese. Så hun har en jobb å gjøre teknisk frem mot Ruka. Tipper at hun ikke superfornøyd når hun setter seg I bilen, men vi kjenner jo Therese, så det vil jo alltid være forbedringspunkter. Og så har de da muligheten til å fortsette å bygge mot det som hovedmålet, som VM selvfølgelig. Men dette blir spenning, og det deilig. Og så kan man jo kanskje tenke at dette her gir litt motivasjon så de som har tenkt at Johaug tilbake, da det bare å avskrive alle oss andre, det går ikke allikevel. Ja, og dette vekker jo liv I alle. Tror du det god stemning I Sverige I dag, eller? Jeg tenker kan hende at det noen som synes dette litt artig. Jeg tror dette her skaper en spenning inn I en verdenscuphelg der flere skjønner at dette kommer ikke til å handle bare om Therese Johaug sesongen 2024-2025. Vi har sjans til å slå henne. Heidi klarte det på Beitostølen. Og da vil de også tenke at det mulig for dem. Og det ikke sikkert det mulig, men de har I hvert fall troa på det. Og vi ser at dette kan bli en svært interessant sesong å følge. Og så viser det seg at Therese Johaug, ja, hun et slags supermenneske, men hun bare et menneske hun også. Ja, hun det. Og når hun I dag får en tidlig følelse på at teknikken ikke sitter helt ordentlig, så klarer hun ikke å justere seg inn. Så det nok noe oppi topplokket hennes også I dag som gjør at hun stresser seg opp I stedet for å roe seg ned. Så det blir spennende å se hva hun sier etterpå, hvordan hun selv kaster terning over eget løp. Men det gikk jo unna, det det jo ikke noe tvil om. Og dagens vinner det heller ingen tvil om. Det var veldig close, men det ble deg, Heidi. Gratulerer igjen. Jeg følte liksom de 5 sekundene var det hele veien. Og så kom jeg opp på langbakken der og tenkte nei, nå ryker det. Jeg søler meg leda hele veien, og så skal jeg søle meg klare det. Ja, det holdt akkurat det. Så det var gøy. I går så tenkte jeg nå må jeg bare finne på noe annet å legge opp snart, fordi jeg følte liksom at jeg har tatt steg over på trening, og synes liksom jeg har liksom perset og sånn. Så synes det var så rart. Jeg tenker på gutta da, hvor langt jeg bak gutta. Og da, fordi det det som realiteten I World Cup, hvor langt jentene bak gutta på en 10er, og det vet jeg. Så det blir spennende å se på gutta nå når de går. Skal vi se hvor langt man bak. Men Heidi, du sier at du nesten har hatt lyst til å legge opp. Hvor vanskelig har du syntes ting har vært? Nei, altså, jeg skal jo ikke det. Det bare at jeg synes liksom at jeg føler at jeg har tatt litt steg, og da ja, altså da liksom jeg vet at skøyting har funket litt bedre for meg I det siste, så det blir spennende å se. Jeg synes liksom at jeg klarte å stå på litt mer I svinga sånn I dag, så det var litt viktig hvis man skal være like god som Therese, så står hun på hele veien, og det vet jeg at det ikke jeg like god på, så kanskje jeg kan klinke til I ny og ne I år, så det gøy for meg hvis jeg får til det. Men hva gjør du med huet ditt å få det til? Jeg vet ikke om jeg får noe bedre selvtillit av det. Det må du jo. Men jeg skal prøve på det da. Det var veldig gøy å liksom høre at det var så jevnt med Therese, så tenkte jeg at litt gøy å liksom gi henne litt matching, sånn at hun slipper å se ned på oss andre. Hva sier du til det, Johaug? Heidi gjorde et fantastisk løp I dag. Det var jo jevnt da. Hun startet jo ganske 10 minutter bak meg kanskje, så jeg det var jo litt på heng, men jeg visste jo at det sto om sekunder her, så jeg prøvde å kjempe alt jeg kunne hele veien egentlig, men hun dro det siste strået til slutt. Og så var det en uvanlig offensiv Weng allerede I går som meldte at jeg kan slå Johaug, og virker som hun på et veldig bra sted. Jeg vet at du hater å tape, men hva tror du at det vil bety at Heidi faktisk tar deg den duellen her? Det kjempeviktig, og det veldig godt for laget. Vi et sterkt lag, og Heidi har vært sterk på trening I hele sommer og høst. Og jeg visste at hun ville bli hard I dag, og sikkert etter gårsdagen så var det litt revansjesugen nå, så det moro å se lagvenninner lykkes. Jeg vet jo hvor mye Heidi har jobbet for det her, og hun har hatt det tøft I et par sesonger, og mistet noen mesterskap, og jeg håper virkelig at hun kan få ut det hun god for I vinter. Du vil helst vinne selv? Ja, man vil jo alltid vinne selv når man stiller på start, men jeg unner jo de andre å gå fort også. Hva det som gjør at det ikke en så bra dag I dag som det var I går?
Jeg følte kanskje at jeg ikke klarte å gå så bra teknisk. Jeg følte ikke at jeg fikk så mye att av skyva mine, så jeg valgte et par som gled litt opp på snøen, og så vet jeg ikke om det var lurt. Det var mitt valg, men jeg følte kanskje det skled litt fra meg, så jeg fikk ikke ut den kraften jeg ville ha av det. Men sånn er det. Man må treffe på alt, skal man stå øverst. Det var kanskje ikke så lurt, Martin? Nei, men det jo, jeg tipper at når du kommer hjem og får sett løpet i reprise, så vil du jo kunne se det på en litt annen måte. Du ble litt mer kaven i dag, fikk ikke hofta ordentlig over skiene, fikk ikke skia fullt så mye fartsretningen som du gjerne vil, og da blir det litt at man kaver med beina litt bredt, og da vinner man ikke så mye meter, så... Men det vel greit å ha litt å jobbe med, var det ikke det? Ja, det kjempeviktig, og nå det gir så mye revansjesugen til Rocca, så... og det bra. Ja, for du rett på forbedringspotensial, du nå? Ja, vi hjem og terpe det her, og jeg skal gå litt i meg selv, man vil jo stå øverst, men jeg skal slå hardt tilbakeshot. Det blir farlig. Ja. Takk skal du ha, Therese. Vi tar inn Astrid Øyre Slind her også, som hang tett på med Weng der. Ja, utnyttet det for alt det var verdt. Kan ta ko for en pall, det kan jeg. Hvordan var det i snøværet? Nei, jeg kjenner at jeg ikke så pigg, liksom. Jeg ser jeg mangler litt på over bakketopper og svinger kuler der det liksom koster litt ekstra. Det var veldig godt å ha en rygg der, og så jeg fornøyd med å henge meg på farta til de 2 beste i 5 kilometer, for da mangler ikke så mye på å være med der, tror jeg. Hva sier du om at Weng slår Johaug? Jeg synes det var rått, det var jo spennende for meg også, for jeg gikk og hørte på sekunderingen hele veien, og nå det 5 foran, nå det 2 foran, nå det må! Jeg var veldig glad for at hun tok det, for det artig at det fight, det viktig, at det bytter på seier, det skal ikke være en 100% sjanse for hvem som vinner hvert skirenn. Hva gjør det med dere andre da, at noen viser at det faktisk mulig å slå Johaug? Nei, det viktig for alle. Jeg var jo litt jevn egentlig med Heidi i fjor. Jeg håper jeg skal komme på nivået snart nå, så det motiverende rett og slett. Takk skal du ha, og gratulerer med tredjeplass. Takk. Skal vi straks ha seremoni da, for kvinnene. Etter denne thrilleren, det må vi jo si at det var. Stor triumf for Heidi Weng, som har vært litt opp og ned de siste sesongene. God på sine beste dager. Denne hjernerystelsen hun fikk, som har til tider plaget henne ganske mye. Den har nok gått litt utover totalbelastningen og treningskvaliteten. Men nå virker det som hun i vater. Astrid Øyre Slind, rett opp på pallen i skøyting. Hennes bakgrunn som langløper, så det imponerende at hun der i skøyting og ikke i klassisk. Therese Johaug, det kom brått på der at hun ikke skulle øverst på pallen. Ble ropt opp som nummer 2 der. For dagens vinner rett og slett Heidi Weng, som allerede i går sa at dette kunne gå. Åpnet hardt og beholdt ledelsen så å si hele veien. Bitte litt bak 1 kilometer før mål. Men en sterk avslutning, og det jo VM-sjef Åge Skinstad som deler ut premier her. Tenk om Heidi Weng kunne stå på toppen av pallen også i VM. Har vært med i verdenstoppen siden 2012. Har individuell VM-medalje, men aldri en individuell titel i OL eller VM. Dette må gi troen på at det kan være mulig. Det går 10 kilometeren i VM, den går i en annen stilart da. Klassisk. Mens en avsluttende 5-mila for kvinner går i skøyting. Bli med på Gjettekonken, NRKs nye, uformelle gjettekonkurranse for hele familien. Skann QR-koden eller gå inn på delta.nrk.no. Logg deg på NRK og bli med på leken. Gi dine beste gjett på spørsmålene for å samle poeng. Det kommer nye spørsmål og svar gjennom hele sendingen. Spill mot hele Norge,
eller invitere venner og familie til egne ligaer? Lykke til! Og vi gjør vårt beste, vi gir både stille spørsmål og svare på dem, men at de skulle ende akkurat sånn, det var jo ikke så lett å forutse. Nei, vi sto her litt sånn kjepphøye egentlig, vi også mente at det er ingen som kan slå Therese Johaug, det er ikke mulig nesten, men jommen klarte Heidi Weng det, og hun var offensiv i går, og vi digger det. Vi synes det er så gøy å se at Heidi er offensiv, og så går hun godt teknisk, hun disponerer løpet helt ypperlig, hun ligger sånn mellom 3 sekunder og 2 sekunder bak, eller foran Johaug hele veien. Helt til slutten. Så det er en sånn perfekt disponering, godt teknisk godt, så tror jeg nok at hun hadde veldig lyst på denne seieren. Dere var jo ikke helt i utakt med folk her, for det var faktisk bare 3,5% som trodde at hun ikke kom til å vinne. Men Heidi Weng klarte det altså. Dette her er jo svært godt nytt for spenningen utover vinteren. Det er jeg helt enig i. Jeg tror vi trenger det litt inn i damelangrenn. Det har på en måte vært litt rart å reise til verdenscupen nå. Therese tilbake til 2 år, slått knockout på de som var best i fjor, og så skal vi på en måte ha en sesong hvor hun bare skal herje. Det hadde vært veldig rart. Nå ser vi, det tror jeg ikke hun kommer til å gjøre, men hun kommer til å ha muligheten, og de andre kommer til å ha muligheten, og da har vi en enorm spenning inn i denne sesongen som gleder meg i hvert fall, og det tror jeg håper seerne der hjemme også synes er helt ok. Jeg tenkte, du var inne på det i sted, det sitter nok i hvert fall 2 svenske kvinner i Sverige nå med Ebba Andersson og Frida Karlsson som har dominert nå i Gällivare. Det at de ser at det er mulig å slå Therese, det tror jeg nok er inspirerende. Så den duellen vi nå skal få neste uke allerede i Ruka, den blir veldig spennende. Inn mot VM selvfølgelig i Grandåsen. Og vi hørte hva Johaug sa, hun blir ikke akkurat mindre sugen på å vise seg fram når det nå, så denne uka her kommer det til å terpes voldsomt. Ja, de 10-delene føles sikkert som minutter for Therese. Vil jeg tro når hun setter seg i bilen etterpå og kjører hjem, så i sitt eget hode så var hun langt bak, det var hun jo ikke. Og hun har mye å gå på teknisk, så det ser jo bra ut. Men at hun kommer til å se litt på hvordan denne gjennomføringen ble, og at det finnes forbedringspotensialer, det er jeg helt overbevist om. Det blir spennende å se. Therese Johaug har da fått litt å tenke på når hun etter hvert skal vende nesa til Oslo. Hvis hun hadde reist litt kjapt, så kunne hun ha røkket cupfinalen. Andreas Hagen, han er allerede på plass på Ullevål. Om noen timer skal de 2 største rivalene i norsk kvinnefotball kjempe om kongepokalen her ute på Ullevål stadion når Vålerenga møter Rosenborg. Og det kommer til å være en revansjelysten Vålerenga som kommer til å gå ut av spilletunnelen der borte. For disse 2 lagene møttes også i finalen i fjor, og da vant Rosenborg knepent. Spiller for spiller og formmessig så er nok Vålerenga favoritter, men de har noen av sine viktigste spillere ute med skade, så Rosenborg øyner nok en mulighet til å igjen kunne snappe kongepokalen foran Oslo-laget. Og så er det ganske sånn ufyselig vær i Oslo i dag. Det skal etter hvert begynne å regne ifølge værmeldingene, så det blir litt sånn kaldt og vått, men jeg kan likevel love temperatur, for det pleier å koke når disse 2 lagene møter hverandre. Du kan gi 10 000 kroner til en valgfri breddeklubb. Hvem blir det i dag? Kan jeg hjelpe Rosenborg ballklubb? Jeg vet ikke. Kan du? En liten takk til Rosenborg! Keeperen på Rosenborg så hadde kalt meg best mål før kampen. Og jeg egentlig deilig å gi en liten sånn gest til henne. Men sånn skjer på banen, jeg driter i det.